Ja. Da er vi kommet til andre time. Så fikk jeg et fint spørsmål i pausen. Hva var det egentlig du lette etter i dokumentasjonen? Jo, for å gi dere et eksempel på hva jeg lette etter, så kan vi se på dokumentasjonen for Array, som er en annen datastruktur. Hvis du ser på dokumentasjonen til den, så blar du litt nedover. Så kommer klassen, bla bla bla. Og så kommer alle funksjonene i en sånn fin liste nedover som det her. Alle funksjonene som er definert i klassen. Med funksjonsnavn og så en beskrivelse. Og det forventer jeg å finne for liste også, fordi at liste er også en klasse på akkurat samme vis. Men hvis du går til oversikt for, vi kan jo scrolle helt, ja, vi kan gå helt tilbake til starten. Hvis du går til beskrivelsen av list, tuppel og range, som er klasser det også, men de er innebygd, så går du dit. Og så står det litt bla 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 om det. Men det er faktisk det letteste er å klikke på list en gang til. Så kommer du hit, som definerer bare én funksjon på den måten jeg er ute etter. Men så står det at list implement all of the common immutable operations. Jaha, ok. Da kan vi gå inn på common og sjekke. Ja, det er bare count. Så går vi tilbake igjen. Så går vi på mutable. Og der har vi lista med funksjoner, men det er bare presentert som en kortfattet tabell, mens jeg forventer å få en sånn lang tekstlig presentasjon. Så derfor så lette jeg masse i sted. Men vi har nå konkludert, jeg har konkludert med at det eneste vi har, er den korte presentasjonen her. Og det jeg skulle bevise da, det var at det ikke var en listefunksjon som tok en liste og gjorde den unik. Men det går an å gjøre det med sett. Som dere skal få lov til å prøve selv ned på labben når vi kommer dit. Ok, det var nok om dokumentasjonen. Så av og til så funker dokumentasjonen bra, andre ganger så er det slitsomt. Så det vi gjorde før pause, det var å overbevise om at det er fint å lese inn en datastruktur. Når vi har datastrukturen, så kan vi gjøre ting med en. Men legg merke til med det grepet jeg gjør med å lage meg en ny, hva skal jeg si, midlertidig datastruktur hvis jeg trenger å gjøre noe med det her. Og det er fordi at den datastrukturen som jeg leste inn, den skal jeg kanskje bruke på nytt igjen etterpå, så jeg kan ikke ødelegge den. Så da har jeg det, lager jeg i det tilfellet her en ny liste som jeg kaller fylker unik. Og den passer jeg på da at jeg dytter inn fylke bare en gang. Og så bruker jeg den midlertidige lista mi til å skrive ut i fylkene. Og sånn som det her er det dere kommer til å gjøre mye av da i oblig 4. Essensielt. Så egentlig så er det bare en drilling i å jobbe med datastrukturer og forløker. Jepp. Da lovte jeg vel at vi skulle gå gjennom et eksempel fra læreboka sammen og holde dere i hånda. Og det var den her, det dustete spillet som han har lagd. Herregud, for et dritspill. Har dere prøvd å spille det, eller? Skal vi spille det en gang først? Det verste jeg har vært borte. Så jeg har altså, jeg har kopiert koden. For i det tilfellet her så var det så mye kode at måtte jeg bare kopiere det. Det var ikke noe å skrive inn alt det på nytt. Så den filen kan dere, hvis dere har lyst til å se på det her, så kan dere få den av meg. Hvis ingen sier noe, så er det ingen som får den. Vi spiller det her. Nå har jeg med en, skal vi se. Vi tar bort de der print statementene. Skal vi se? Nei. Vekk med den og den. Så hadde vi, skal vi se. Jeg hadde bare gjort, jeg lekte litt. Vi har begynt på feil scene. Og så skal vi se. Et eller annet sted så har jeg type inni her, har jeg ikke det? Ja, det kan vi også ta bort. Så nå skal vi spille det her spillet hans da. Bla bla bla. Ja, det kommer masse ting som skjer, og så løper det nedover en korridor, og så kommer det en Gotham, og han blokkerer døra di. Og han trekker et våpen for å skyte deg ned. Ok, så skal du gjøre et eller annet da.
run does not compute. Okay. Hide. Shoot. Nei, ingenting funker. Så det første vi legger merke til på det spillet her, er at det forteller oss ikke hvilke valgmuligheter vi har da. Så det kunne jo vært en forbedring. Så du må faktisk gå tilbake og koden da, for å finne ut hvilke tre valg du kan gjøre for i det hele tatt komme deg videre. Jeg synes han kunne lagt seg litt mer flid i eksempelet sitt, for du må faktisk lese kildekoden for å ha sjans til å spille det. Men skal vi faktisk da... Så det du kunne gjøre, du kan for eksempel ikke skjut, men med utropstegn, det kan du gjøre. Og da svarer han bla bla bla, og du døde. Ok, det var dumt. Masse tekst, ja. Han liker de her spillene. Jeg har aldri spilt sånne spill, men kanskje noen av dere har gjort det, jeg vet ikke. Men det vi skulle gjøre for å komme videre, det var tell a joke, tror jeg, ifølge koden. Og det neste her er jo... Hele poenget med denne typen spill er jo faktisk at du skal lese teksten i ro og mak. Det er spill fra 25 år tilbake, hvor alt var mye enklere, så det handler om å lese teksten og være kreativ. Og det neste vi skal gjøre, det er å gjette koden på en bombe. Altså der hvor du kan slå av koden. Og det er, du har 10 forsøk, og det er 3 digits. Så du kan ha flaks her, ikke sant? 1, 2, 3. Ups. 4, 7, 9. Ups. 3, 6, 7. Ups. Men det her er reelt. Hvis du har flaks og tipper riktig, så kommer du videre. Men det er klart, 10 forsøk på 1000 muligheter. Ja, du skal spille det her noen ganger før du kommer forbi det. Så jeg vet ikke om jeg anbefaler at dere bruker tid på å spille igjennom det her. Det kan ta dere litt tid. For etter at jeg er forbi det her, så kommer dere til neste steg, hvor dere skal velge hvilken sånn podd, ja, hva skal vi kalle det, liten rakett som dere skal flykte med. Og der er det 5 å velge mellom. Der kan dere nok en gang velge feil. Så det er sjansen for å lykkes i det spillet her er ekstremt liten. Men det er noen deler av spillet som er interessant, så vi skal se på det kjapt. For det er et eksempel på objektorientert kode, men nå bare sier jeg bam. Stopp. Så det jeg har gjort er at jeg har limt sammen alt han har gjort. Og hvis vi går tilbake til den her, så det han holder på med, det er han snakker om hvordan lager han programmet sitt. Så han har tegnet eller skrevet om hva programmet egentlig gjør i store trekk. Og så trekker han ut verb og ting som skjer. Så han får en sånn liste som det her. Av ting som han trenger. Og nå ser du at det som han har gjort, han har ikke tatt og gjort alt sammen. Men han har hatt forskjellige scener, og han har en kart og en engine. Og han har ikke skrevet kode for alt sammen. Og så skal vi da gjøre noe fornuftig ut av det her. På en måte, her er alle tingene som kommer til å skje. Og da handler det mest om å prøve å gruppere ting sammen. Så det han umiddelbart ser da, det er at han har forskjellige scener. Forskjellige hendelser i spillet, som han kaller en scene. Han starter i korridoren, og så løper han videre til en annen sted, og så havner han, hvis han er heldig til slutt, så havner han på escape-podden sin. Og han har da en mulighet for å overleve, eller så havner han på scenen som er døden. Ok, hvis han ser det her, så ser han kanskje at det her danner et klassehierarki. Og da går det an å restrukturere det. Og det er det litt som programmerer handler om, å se hvordan ting henger ihop. Så du har et kart som forteller hvilken rekkefølge ting skal skje. Du har en motor som driver spillet. Og så har du masse forskjellige scener som du skal innom i spillet ditt. Og så når du har fått til liksom den strukturen der, så må du tenke på hva skal de her forskjellige tingene faktisk gjøre. Jo, det kart over spillet ditt, det må klare å hente ut neste steg i spillet. Det er det som man kaller next scene. Og så må det klare å hente ut den første scenen der du skal starte. Så det må kartet over spillet ditt ha. Hva må motoren ha? Jo, den trenger egentlig bare én ting. Start.
Man kunne kanskje tenkt seg at det hadde hatt en stopp på, det hadde jeg likt, som ikke var Ctrl-C, for det er så brutalt. Så det er en naturlig utvidelse, at du legger til en stopp-funksjonalitet eller noe sånt. Og så har vi alle de scenene her, og de har en ting felles, det er at du går inn i scenen. Inn i hendelsen. Enter. Så den funksjonen den finnes for morklassen, og så må du implementere den for alle under, fordi at de skal oppføre seg forskjellig. Så han har tatt alt det her og puttet det ihop. Så nå skal jeg begynne nederst. Holdt jeg på å si, jeg skal begynne med hovedstrukturen, og så skal vi ta de andre scenene først. Så vi skal gå på engine, hvordan den ser ut. Det betyr at vi må scrolle helt ned. Så vil jeg gjerne ha et engine helt nederst, så jeg kanskje skal gjøre det. Det gjør ikke noe at mappen er der, men... Og så skal jeg som vanlig bare si fra til meg selv at her er main program, begynner under der. Så motoren, den tar inn et kart over scenen. Og når du spiller, så tar den bare den scenen du har, og så finner den ut hva som er den siste scenen, og så går du videre hele tiden. Så lenge du ikke har kommet til slutten, så går du til neste scene. Og det er, sånn, det er rett og slett en while-løkke. Det er nesten sånn som while-true når vi leste inn heltallet fra brukeren. Det er en while-løkke hvor du går fra scene til scene. Og så har vi en rar en her, og den er litt grei å ha med, for her har vi hvor vi går inn i scenen, enter, og så har vi en på slutten her. Grunnen til at vi må ha den på slutten, det er fordi at den while-løkka her, den slutter å gå når vi kommer til siste scene. Det er ikke den ulike lenger, det er en lik. Og for å være sikker på at den siste blir kjørt, så må du ha den en gang til. Dette vil dere oppdage en del ganger hvis dere bruker while, da, at betingelsen din gjør at du blir avbrutt en gang for tidlig, så du må gjenta deg selv på slutten. Så dette er motoren. Hvis vi ser på hvordan dette blir brukt, hovedprogrammet ditt er, hvis jeg bare tar bort den linja der akkurat nå, så oppretter du et kart, og det forteller hvor du skal starte. Så tar du motoren din, som tar input kart, det ser vi på init-funksjonen, og så starter du bare spillet. Ja, har det blitt noe klokere? Nei, litt av magien ligger i kart. Og her synes jeg ikke koden hans er spesielt god, faktisk. Så vi må se litt på kart før vi ser på alle de andre scenene, for kart er ikke så ille. Så den kartklassen her, den har hardkodet alle scenene som kommer. Det er ikke noe magi der i hele tatt, den bare forteller at det her er de scenene som en spiller skal gjennom. Han kan begynne her oppe, så går han nedover, bla bla bla, nedover. Og det her er en dictionary, ser dere det? Så det er nøkkelen vår. Og verdien er faktisk et objekt. Vi kaller den klassen vår her, sånn som vi får opprettet et objekt, rett og slett scenen vår. Og det her har vi. Init-funksjonen for den her, det er at den forteller hvilken scene vi skal starte med. Og åpningsscena, jo, hva gjør den? Jo, den tar next scene og self start scene. Det er her jeg synes koden blir litt dårlig da. For hva gjør next scene hvis vi går opp der og ser? Jo, den tar scene name. Og så går den til map og scenes, og det er den dictionaryen der. Og så kaller vi get scene name. Så det den egentlig gjør er at den bare henter ut den scenen her oppe som vi vil ha tak i. Så det er egentlig ikke, det er ikke next scene, det er get scene. Den bare henter tak i den neste scenen. Nå sa jeg jo neste da. Den henter tak i den scenen vi er ute etter. Så den klassen her, den er bare interessert i to ting. Det ene er å holde styr på rekkefølgen på de her. Og det andre er at den må vite hva som er startscenen. Og det tar den vare på.
Og så har den en funksjon her som lar deg hente ut en scene fra den lista over scener. Og den er ikke sånn at den er noe magisk ved at den går videre. Den bare henter ut akkurat den du ber om. Så hvis jeg hadde skrevet den koden der, så hadde det stått get scene og ikke next scene. Så hva skjer egentlig her da? Jo, du oppretter altså kartet og sier for at du skal starte i den korridoren. Og så putter du kartet inn i maskinen, så sier du play. Ok, så ser vi her. Så den første scenen, current scene, den henter ut opening scene. Som rett og slett er en måte å hente ut den første du har definert. Og hvis du går opp hit og ser, så vil du se at det den henter ut er start scene, og det er satt der. Og det, i et eksempelet vårt, så vil det være den indeksen der som henter ut det objektet. Det er det du får ut her nede. Og last scene, den er akkurat den samme, men at den, du bruker funksjonen next scene og ber om å få den som heter finished. Ser dere hvorfor det er problematisk med next scene da? For den henter ikke ut den neste, den henter ut en spesifikk scene. Så som sagt, alle de stedene hvor det står next scene her, så ville jeg sagt get scene. Jeg skal ikke endre det nå enn fordi at det er det som står i læreboka. Men da har vi startscena, den som er current, og så har vi last scene. Og så lenge de to ikke er like, så vil du hente ut neste scene hele veien. Men på et eller annet tidspunkt så blir jo spillet avsluttet, for du så jo at jeg kom jo ikke i mål. Jeg ble jo drept mange ganger. Og det skjer faktisk inni denne enter-funksjonen. Der er det en exit. Så hvis du svarer feil, så bare er det en exit som gjør at du går rett ut. Hvis den ikke hadde vært der, så hadde du spilt igjennom hele spillet, selv når du svarte feil, og så videre. Ja, lærer vi noe av det her da? Ja, kanskje. Men det er litt sånn... Ja, vi må jo på et eller annet tidspunkt skjønne det her, for det er ikke sånn kjempeavansert kode. Samtidig så er den litt sånn rotete, kanskje på engine. Vi skal se på litt mer av koden før vi kanskje gjør noen triks for å skjønne hvordan, hva som skjer. Så la oss se på... Vi scroller opp her, helt til starten. For det første så har han to ting som han importerer. Det er den exit-funksjonen som jeg har brukt uten å importere den. Og så har han noe som heter randint, som bare gir deg tilfeldig heltall. Og det er sånn man klarer å definere denne tretallskoden som vi må drive og gjette på. Så det er jo en liten artig detalj, så det kan vi se på. Men her har vi morklassen til alle scenene. Og den har bare enter, og så sier den bare at denne scenen er ikke konfigurert, og så avslutter den. Og så kommer rett og slett alle de forskjellige situasjonene du kan havne i nedover her. Så det første som er enklest å skjønne, det er døden. Det er når du har svart noe feil. Og det som er artig med den, er at den har fire forskjellige svar den kan gi deg. Such a loser, you died, bla bla bla. Altså, det er mange forskjellige valg, typisk for sånne spill. Og så ser vi at hvis du kommer inn i scenen døden, hva skriver du ut? Jo, du skriver ut død. Og så noe fra den lista der, og så bruker du randint for å velge ut noe mellom null og lengden på lista. Så det her, den besvergelsen der, er rett og slett bare å velge et tilfeldig heltall mellom null og lengden på lista, for å kunne velge en der. Og så kommer det viktig at når du har havnet i den scenen her, så sier du exit, og da slutter hele programmet ditt. Og det er det som gjør, for å hoppe helt ned hit, som gjør at den while-løka her ikke fortsetter å gå evig. Så det er ikke bruket noe break her, men det er en brutal exit helt øverst her oppe. Alle de andre klassene
bruker ikke den taktikken der. De sender deg videre. Så la oss bare for moro skyld se hva den her sentrale korridoren gjør. Den definerer jo hovedsakelig en hel haug med tekst. Så her skriver første beskrivelsen, og så ber vi om input. Og så sjekker vi inputen. Så hvis jeg sa shoot, sånn som jeg da til slutt skjønte når jeg så koden, så skriver den ut noe. Hvis du sier dodge, så skriver den ut noe. Og hvis du sier tell a joke, så skriver den ut noe. Og det som får spillet til å gå videre, er den her return. Den returnen der returnerer navnet på neste scene. Så hvis du svarer shoot, så svarte du feil. Da skal du gå til dødsscenen. Svarte du dodge, så svarte du også feil, og du går til dødsscenen. Svarer du tell a joke, så får du lov til å gå videre til neste scene. Laser weapon armory. Og så står det her, hvis du, det er det som irriterer oss, da, hvis du ikke svarer noen av de tre, så blir du spurt på nytt og på nytt og på nytt. Og legg merke til at de gjør det ikke ved å bruke en while-løkke, men de gjør det ved å returnere tilbake til samme scene. Så det her er bare et navn. Så hvordan funker det da? Jo, da må vi gå tilbake noen gang og se på motoren i spillet. Da er vi her. Ikke sant? Vi går inn i Enter. Enter skriver ut all teksten og stiller oss et spørsmål. Og så gir den enten den første vi så på, return death, tekstring death, eller så ga han oss navnet på neste scene. Og det er derfor den variabelen der heter next scene name. For at det er navnet på neste scene. Og for å få tak i neste scene, så må du bruke denne funksjonen next scene. Som da rett og slett henter ut det objektet som inneholder scenen. Det objektet der. Og når du har det objektet, som du kaller current scene, så går du til toppen av valgløkka det igjen. Bare sjekker her, kommer til den siste. Og så går du inn i scenen. Så da kan vi scrolle opp her igjen, og så kan vi se at ok, vi var så flinke at vi sa tell a joke. Da vi gikk inn i laser weapon armory, og da er vi her. Og den klassen er essensielt den samme, bortsett fra at den har den her flotte koden som man bruker rand int for å generere. Tre tilfeldige tall mellom 1 og 9. Putter det inn, den kaller vi code, og så gjetter vi. Og så driver den og teller da på av hvor mange forsøk vi har fått. Og så lenge gjetninga di er ulik koden, og du har gjetta færre enn 10 ganger, så spør den på nytt og på nytt og på nytt. I det øyeblikket en av de betingelsene er feil, så går den ut av valgløkka. Det er nå bare en bitte liten teknisk bit. Og så kommer det samme. Hvis du har rettet riktig, oi, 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 da får du lov til å gå videre til the bridge. Hvis du har gjetta feil, death. Brutalt. Og så sånn går det nedover. Så det er egentlig ikke så ille. Den bruker de her navnene for å fortelle hvilken scene som er den neste du skal gå til. Og motoren din, den tar vare på det navnet, og så bruker den kartet ditt for å hente ut neste scene hele veien. Men for dere nå så ser det her kryptisk ut. Det er helt enig. Helt greit. Men når dere er ferdig med Oblig 4 da, dere skal få gjøre ferdig den først, så må dere sette dere ned sånn så dere skjønner det her. For det handler om, litt tidligere så var det en øving om å lese kode. Dette er egentlig et godt eksempel på å lese kode. Den er faktisk litt kryptisk, men samtidig så er den ikke kjempevanskelig. Hvis vi har litt lyst til å vite hva som foregår inni den her, så går det an å skrive ut hva de forskjellige tingene er. Så det går an å dytte inn en print type current scene. Og så, ja, skal vi se. Scene, kolon.
Og hvis man har lyst til å... Nei, det holder for så vidt det. Det jeg på en måte prøver å vise dere, er opptatt av at dere skal skjønne, det er at den liste her oppe, siden du kaller den klassen der, så inneholder den faktisk da et objekt av den klassen, av den typen. Så jeg skal bare ta med den der, ja. Fint. Skal vi kjøre en gang til. Så den første scenen vi kommer til, det er et objekt av klasse main, og det er fordi at vi har rett og slett definert den i den fila vi står i, og central corridor. Og nå vet jeg at svaret er tell a joke for å komme meg videre. Og der kommer da noen gang scene, at nå er vi inne i laser weapon armory. Hver gang vi går gjennom koden vår, altså, så henter vi en ny scene, og det er rett og slett et objekt av den typen. Er det noe mer vi kan skrive ut da for å bli klokere? Jo, vi kan jo også skrive ut next scene name for å være sikker på at vi skjønner hva som skjer. Sånn. Og så skal jeg også gjøre sånn. Next scene. Så skal jeg kjøre det en gang til. Nei, du må ta og avbryte den. Sånn. Ok, så første gangen vi kjører så har vi ikke noe... Da er vi her oppe. Vi har kommet dit, og vi har ikke lest inn neste scenenavn enda. Det kommer ikke før du er ferdig med scenen. Så jeg må svare tell a joke. Så da ser vi at next scene name, det er laser weapon armory. Det er returnert fra den klassen som vi sto i. Og next scene, det er nok en gang den laser weapon armory. Og så kommer vi til toppen av while-løka vår igjen, og da får vi ut akkurat det samme en gang til. Men det er så mye tekst at du mister litt oversikt da. Det gjør du. Men i hvert fall det som er litt spesielt da i denne koden, er at next scene name, det er bare navnet, mens current scene, det er et objekt hele veien. Så nå skal jeg ta bort alle print-statementene igjen. Og det er rett og slett fordi at du lager objekter her oppe. Så jeg synes på en måte, på sett og vis, at den her, den har litt fine ting. Den har en dictionary som inneholder objekter i stedet for tekstrenger, så dere får se litt øvelse på det. Den har en voldsom oppdeling i klasser. Så den her map-biten her, det er jo egentlig ingen grunn til at den skal ligge i sin egen klasse. Den kunne jo like gjerne ligge inne i Engine. Men han har valgt å dele det opp for at dere skal få noe å bryne dere på. Det er hele poenget her, å klare å skjønne hvordan det fungerer. Men du hadde ikke trengt å gjøre det her i det hele tatt. Men en ting som er fint da, det er at du kan velge hvor du starter. Så jeg har tenkt til nå å si at jeg skal starte på Escape-podden. Da har jeg jo, da er det nest siste scenen, så da har jeg faktisk en sjanse på å bli ferdig med spillet. Så la oss gjøre det. Og det er også god trening for dere. Så her, i stedet for å begynne på Central Corridor, så hopper vi over alle de første tingene, og så går vi... Jukser vi litt. Ja, cheat codes. Skal vi se. Ja, ok. Skynd deg før det eksploderer. Det er 5 pods, men det er bare én som virker. Så her er 20% sjanse. Such a loser, ok? Og siden det er tilfellig, så bør det egentlig, hvis jeg holder meg til eneren, så vil jeg lykkes til slutt. Ikke enda, vi må prøve en gang til. Altså, den plukker ut tilfellige tall, ikke sant? Så lenge jeg holder meg til eneren, så vil jeg lykkes til slutt en eller annen gang. Så nå, på det forsøket her, så var det faktisk riktig podd jeg hoppet inn i. Og you won, good job.
Så la oss bare se på den escape pod-scenen, som er den siste. Noen ganger så definerer den bare enter, og så kommer det masse tekst, og så gjør den det samme trikset med rand int mellom 1 og 5, for å være den riktige, og så spør den meg med input, og lagrer det i guess, tilsvarende som vi hadde choice i vår kode. Og så bruker den int guess for å sjekke om det er lik den gode podden. Og hvis det ikke var det, death. Og hvis ikke, eller hvis det var riktig, så går du til scena finished. Og den scena finished, den er veldig fin. Den sier bare you won, return finished. Igjen. Og grunnen til at det stopper da, de andre brukte jo exit for å stoppe. Altså de andre, når du kommer til death, la oss bare scrolle opp, så brukte en exit for å fullføre. Men når vi kom til finished her nede, så gjorde den noe rart, den returnerte seg selv. Ikke sant, jeg kom fra escape podden, den sier return finished, og så når jeg kommer til finished, så sier den bare you won, og så return finished. Og så slutta jo programmet, det så dere jo. Da må man bare se på while-løka da. Og da er det denne betingelsen som avslutter det. Du har kommet til siste scene, rett og slett. Og da er du ferdig. Så her har du to muligheter å komme ut med, enten den exiten eller denne biten. Ja. Nei, jeg synes... fordi at han delte det opp i en klasse med kart, og brukte det her next scene, hvor det egentlig burde het get scene, så ble koden litt sånn tungvint, rett og slett. Du kan gjøre den koden her mye mer oversiktlig ved å ta de her scenene her, og dytte det inn her nede. Faktisk, koden blir lettere å lese av det. Men her er poenget om dere klarer å lese objektorientert kode. Så... som sagt, når dere er ferdig med oppgave 4, sett dere ned med det her og se om dere skjønner det. Og hvis dere ikke skjønner det, så må dere finne ut hva det er dere ikke skjønner. Og da må dere spørre. Spørre. For sånn som det her ser ofte objektorientert kode ut. Den skjuler ting. Så essensielt så sitter du igjen med sånn kode som det her. De tre linjene her styrer programmet ditt. At du oppretter et kart, oppretter en engine, og så play. Og så må du begynne å nøste deg tilbake. Hva gjør play-funksjonen? Jo, den henter ut gjeldende scene. Den henter ut last scene, som den bruker kun for å finne ut når det er ferdig. Og så tar den og kjører while-løkket så lenge current scene ikke er last scene. Ok, og det der skjønner vi. Og så er det noen litt sånn spesiell måte å hente ut neste scene på, bla bla bla. Og for å finne ut det, så må du nøste deg videre til neste klasse, som er map-klassen. Og når du har skjønt den, så må du på en måte sette deg inn i hva gjør de forskjellige klassene her. Og vi har sett nå at de essensielt skriver ut masse tekst, spør brukeren om et eller annet, og så tar den og returnerer hvilken klasse du skal gå videre til. Så det som var fint med denne var at jeg kunne hoppe over alle de andre tingene og komme til den siste. Jeg skal forresten vise en ting. Jeg tar podnummer hei, jeg. Kjenner igjen den der feilen der. Invalid literal for int. Altså han bruker int uten å sjekke, så han er ikke snill med brukeren. Han tillater ikke at vi gjør feil. Og det er rett og slett for at han har denne linjen her, hvor han bare antar at vi har svart et heltall mellom 1 og 5. Og ikke sjekker. Men det er jo bare et lite eksempel der, så det var noe ille nok. Er det noe spesielt i den koden her da? Ja, det er én ting som er spesielt. Og det er at... ja, hvor har vi det best da? Jo, vi kan se på death. De tingene der... De er klassevariabler... ikke knyttet til objektet.
Så hver gang du oppretter et objekt, så er de der de samme. Det er ikke noe... Hvis dere ser tilbake på init-funksjonen, så... Hvis jeg skal lage en init-funksjon her i full fart, skal vi se. Def. Init. Self. Og... en eller annen message. Så sier du self message er lik message. Tenkte at du skulle ha en brukerbestemt melding. Så gjør du en sånn besvergelse som det her. Og for å skrive ut den meldingen, så vil du ha et print self message. Men ser dere her? Der står det death. Det står ikke self. Og det her er noe som dere kanskje ikke har sett før. Så self peker til objektet som du har opprettet, mens death peker rett og slett til klassedefinisjonen. Og den variabelen her, den er statisk i betydning at den er definert for klassen. Den er ikke definert for instance. Det er ikke en instance-variabel, det er en klasse-variabel. Og det er egentlig det eneste nye dere har lært i dag. Og fordelen med det er at de vil da være de samme for alle sammen, og du kan hente de ut helt sånn statisk, sånn som det her. Du slipper å lagre en kopi for hver instance. Du kan hente den fra definisjonen. Vi skal se mer på det der også, men det er et vanlig triks som man bruker. Men jeg føler litt at vi har nok å tenke på, kanskje. Ja. Vi har i hvert fall, jeg har vist dere koden. Jeg skal legge ut den her, og da så slipper dere å klippe og lime den en gang til. Så kan dere prøve å lese den. Men gjør oblig 4 dere, og vær fornøyd med det. Vi skal se litt mer på objektorientering etter hvert, og så skal dere få skrive et program selv hvor dere gjør det litt mer oversiktlig, så får dere taket på det. Men det er nok et mål at dere klarer å lese den koden her i løpet av et par ukers tid. Ja. Men ikke i dag. Takk for i dag. Håper jeg ser dere ned på labben.